Ja. Shoutouts till Nintendork. Ursäkta, se på. Gett vem pomfri är. Pomfri, och det är Norway. Norway är det dig. Och jag har det begynt. Då har man alltså Whitley mot MM720. Ska jag hacka det lite bättre Game of Tag i Whitley. Oj, oj, oj. Det får vara det. Okej. Här har man alltså Falco versus Luigi. Detta... Hva kan du säga om detta matchupet? I denne matchupen så kan man se at den ene personen er den mindre verdt broren til Mario. Mens den andre personen er... Mindre verdt broren til Fox. Mere verdt. Mer? Til Nei, folk liker. Folk liker. Falco er mye kulere enn Fox. Ah. Som en person som har spilt... Et Star Fox-spill. Et Star Fox-spill. Så kan jeg si at Falco, Edgelord, er mye kulere enn Fox. Det gjør ingenting, for første stokken går til Luigi. Aha. Og Miss Fire? Nei, jo, men han treffer uansett. Ah. Kunne punishet. Åh! Miss Fire! Fun fact. MM720 står for Miss Fire Man. Miss Fire Man. Ja. Jaha, ja. Du forklarer litt mer av... av navnet hans. Eller egentlig så står det for Mario Master. Det er sånn barndomshistorie. Det er sånn barndomshistorie. Platin. Det er litt... Det kan stå for alt. Det kan stå for Meme Man. Eller Meme... Meme Man. Yes. Meme Man. Meme Master. Miss Fire Man. Kalt som helst. Men jeg kan sikkert kalle han Mario Man, for han er jo... spiller jo faktisk Luigi. Ja, men det er sånn... originalt så er det det. Dette, men vi kaller det... Han har jo sånn liten bambuselement her i dag. Manly Man. Mamma Man. Hva mer er det? I don't know. Ah ja. Det er kanskje noen historier om taget til William. Ja, men hvis vi beveger oss litt vekk fra kallnavnet til MM720 og fokuserer litt mer matchen. Ja. Før du denne matchen var mye mer close enn de to andre man har hatt. Ja, ganske close. Det er ingen som har en... på denne tida i matchene så hadde man hatt en hele stokk ledelse. Det var ganske likt. Ser ikke ut som å ha det nå. Det er bare en 40% forskjell mellom våre to spillere. Så heia til, let's go. Det er stor konsentrasjon. Edgeguard. Nei, det gikk ikke så bra. Ja, det var det. Var der det er egentlig bare en mindgame, for han skulle komme spennende i bakhodet. Bra recovery. Så nå er vi begge to. Last stock, 0% på begge to. Dette er spennende. Nei! The whiff. Nei. Det var... Miss... ikke optimalt. Miss the wave dashen og dette ut forbi banen. Det er kjipt. Det... det kommer nok til å bli mobba for en stund. Nei, ja. Nei, vi får se hvordan det går denne. Så langt har alle matchene med sitt vært gått 2-0. Vi får se om dette kanskje forandrer seg nå. Nei, Nudel og... men det er sant, ja. Og 3. Nudel og Game 3. Og Game 3. De kom sikkert Game 3 før de slutter på. Det er helt glemt, jeg må bare beklage. Nå må du forklare meg noe, Erik, om dette spillet, Smash Melee. Wow. Hvorfor? Da må vi se på. Shoutout til Maria. Shoutout til damer til Erik, Maria. Shoutout til damer til Erik. Men Erik, nå må du forklare meg en ting. Hæ, hva? Hvordan i alle verdens navn og rike er Pokémon Stadium kompetitiv til bane? Han er flate nå. Han er flate nå. Nå går han ikke sitte. Men det popper jo hele tiden opp hindringer for begge spillerne. Vel, det er fordi det er lov, fordi banen sier fra når han skal transformere seg. Og se, nå står det 3, ja. Så sier han ifra, og spillerne som spiller dette spillet vet hvordan den transformasjonen er, så de er liksom forberedt på det. Da hadde jeg tenkt å spørre hvorfor ikke Pokémon Stadium 2 var en kompetitiv bane, men den har jo ganske mange funksjoner som liksom forandrer banen. Ja, rullebaner og... denne banen har ingenting som kan ødelegge movement eller skade deg. Det er ikke den store laser som kommer og skyder deg.
Det er helt nøytralt, det er bare banen som er litt annerledes. Da forstår jeg. Og de sier ifra når det skjer, så det er greit liksom. Men det er jo enkelt andre baner så... Nei, vet du ikke, jeg skal ikke spørre det spørsmålet. Nei. Greit. Men nå har vi en bra ledelse fra Tinn. Yes, en heilestokk ledelse. Ja. Så det er kjekt. Vi må se om Tinn greier å holde ledelsen. Hva skjer? Hva er det som kjerten? Er det kompetent? Vi... Vi må se hva sier folk. Savner å konkurrere, ass. Ja. Skal det... Se. Ja, savner deg også Nintendo. Vi skulle hatt litt flere... Vi skulle hatt litt flere fra Bergen på den turneringen. Det hadde vært kjekt. Er det noen spesiell grunn for at du vil ha fort fra Bergenso her, Erik? Kjekt det. Nei. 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 Liker du ikke bergensere? Nei. Angry. Men... Andre gamet. Clean tostokk fra... Meme Man 720. Yes. Så nå igjen så har vi med, Game 3 på FD. Mhm. Så, vi får se. Dette er ikke FD. Nei, så unnskyld meg. Dette er Battlefield. Jep. Se. Igjen så ser det ut som at dette spillet har bambuslandet. Og du husker at det er pengepremie på spill, så... Oi, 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 oi. Så det er en del på spill her, Anna. Å være i Winners er en stor fordel. Ja, Winners stopper. Så ingen av spillerne våre vil tape. Oi, oi! Jeg kan ikke forstille meg at noen har lyst til det. Nei. Kanskje du, hvis du vil raida. Som i fjor. Jeg skal ikke kommentere det nå. Anyway. Jeg vet ikke hvorfor Wildly ga fra seg Ed Legend der. Shoutout til Nintendo, som hadde tenkt å komme her, men han var dessverre syk. Ah ja, ok. Men ønsker deg god bedring. Da skjønner jeg. Ja, god bedring til Nintendo. MM. Så, Tom Dord sier MM er on top. Nå må det... Ja. Bra... Jeg også synes Tinn spiller ganske bra. Det gjelder å ikke gi Falco rom til å skyde laseret. Og kontrollere space. Ikke sant, Sander? Yes, laserne til Falco gjør jo faktisk ganske vondt. Nei, de er bare irriterende. De skader ikke mye, men de er veldig irriterende. Hvis du hadde blitt skutt oi! Av... Oi, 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 oi. Hvis du ble skutt... Hvis du ble skutt av en laserpistol, tror jeg du hadde fått ganske vondt, Erik. Ah, ja da. Men det er mer at de kontrollerer liksom space og sånn da. Det er ikke at de gjør så mye damage. Anyway, sist nå er det likt. Sist jeg sjekket, Erik, så er ingen av disse... hverken Luigi eller Falco. Folk som kan kontrollere... Stor kombo, stor kombo. Nei, jeg snakker ikke sånn at Jelga kan kontrollere space og sånt. Erik. Han trenger ikke sånn. Åh! Bra! Ai, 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 se her! Veldig bra play. One more stock. Da har vi altså... My Man 720 på sin siste stock. My Man. Åh! Edgeguard! Oi, der, oi, that's oi. Game! Toaster! Der går det! Veldig bra play fra Tinn Man 720. Kjempebra!